Hallo folkens, Fredrik her, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg lage en kjapp video og fortelle dere om at fremover nå så kommer det ikke en video hver dag. Og det er rett og slett på grunn av at jeg har skole, jeg har masse prøver og skole det siste året mitt. Det er superviktig, og de karakterene jeg går ut med i år, de går jeg ut med for alltid egentlig. Så de kommer alltid til å stå på karakterkortet mitt. Jeg jobber også to dager i uka, mandag og torsdag på Europapikene, jobber med produksjon der. Rett etter skolen så drar jeg ned til Europapikene for å da jobbe helt sent på kvelden til rundt 8:30, og jeg sier det hjem før i 9/8:30-tida, ish. Og da er jeg helt tom for energi, og da klarer ikke jeg å produsere eller lage noen video. Da vil jeg bare dra hjem, og så vil jeg ta og legge meg og søve og la datteren mine for en ny dag i morgen. I helgen så har jeg så utrolig masse å gjøre. I helgen her så har jeg jobbet fra klokka 10 til klokka 5 med å være sånn assistent på noen lærlingkonkurransegreier med noe som heter Kokkenes Mesterlaug her i Trondheim. Og neste helg nå så skal jeg være med på 48-time-streamen til Narek som streamer for kreft, for han har vært så uheldig å miste sine begge foreldre i kreft. Så ta gjerne og vær med og hjelp han. Jeg skal da ta og være med på streamen rundt 2 timer og spille Minecraft og Bedwars, så ta gjerne og kom innom. Mer informasjon får dere videre i uka her, så det blir kjempekult. Og neste uke der igjen så skal jeg til Oslo for å møte dere på Spillexpo, og yes, det vil bli mer informasjon på her, eller det vil bli mer informasjon fremover. Også ta gjerne og følg meg på Instagram, jeg er veldig aktiv der. Ta gjerne og følg meg på Snapchat, jeg er også veldig aktiv der. Og ikke minst da, å følg meg på Facebook. Selvfølgelig så er det alltid notert på å få når jeg legger ut nye videoer. Men uansett, det kommer til å komme video annenhver dag. Jeg ønsker å bruke enda mer tid på å redigere videoene mine. Jeg ønsker å bruke enda mer tid på å lage enda bedre underholdning. Selvfølgelig så kommer det til å komme litt av den lengre videoen på rundt 15 minutter, 7 minutter ish video annenhver dag, forhåpentligvis. Jeg bruker utrolig lang tid på redigering, og enda mer tid skal jeg bruke, og det er noe jeg velger selv. Men det er på grunn av at jeg digger å redigere, og jeg elsker det. Jeg synes det er kjempeartig. Så jeg håper virkelig at dere forstår meg på det her. Ta gjerne å være med i kommentarfeltet og diskutere med dem på hva dere syns. Det går veldig mye tid til YouTube selvfølgelig. Jeg har ikke spilt på nesten... Skal vi se, når var det egentlig sist jeg spilt egentlig? Spilt uten noe YouTube eller noe jobbrelatert egentlig. Det var vel for 1,5 uke siden. Tror jeg nok. Det var nesten 2 uker siden siste gang jeg... spilt, så det går utrolig med tid til alt annet ut av YouTube, og YouTube er utrolig stort fokus for meg, det er en stor hobby, og jeg digger YouTube, så ta gjerne og være med på hva dere synes. Så legg en tommel opp, gjerne kommenter, gjerne abonner, og så snakkes vi i overmorgen med en ny video. Nei, blir det endring på outro nå, supert, ja, det er fett, ok, jeg vil snakke da.